risikerer å stå litt mer alene her. Og det gjør det litt spennende. Og selv om det er relativt lite område i folketall, så er det et voldsomt stort område i areal. Og med utrolig varierende natur, utrolig varierende om vinteren temperaturforhold. Og vi må tenke litt lenger enn bare at vi skal rykke ut. Vi må tenke hakket lenger fram. Hva kommer jeg til å trenge, og hva skjer hvis det været er så dårlig at vi blir stående en plass i et par timer ekstra. Så den planleggingen for kanskje særlig de veldig syke pasientene, den er utrolig viktig. Så den tryggheten jeg ser at det helikopteret gir denne befolkningen, den er voldsom. Og det betyr langt mer for noen her enn et helikopter ville gjort et litt tettere sted, et annet sted i landet. Fordi det er så viktig en backup, fordi alternativet er så langt unna. Hvis man ser på området rundt nordpå eller nordøst Finnmark, over fjorden fra sykehuset, så er det en forskjellig transporttid på 2, 3, kanskje 4 timer. Og det betyr mye for en ung pasient med hjerneslag, hjerteinfarktet. Den forskjellen vi gjør her er ekstrem. Mens man andre steder tenker, ja, vi sender ut helikopter, vi sparer 10 minutter. Ja, her sparer du 2 timer. Og kanskje ofte mer. Og nå får vi en hangar som er lagd for oss. Som passer for oss, og hvor innredningen er bygd etter det vi trenger for å operere dette helikopteret og denne tjenesten så godt vi kan. Vi har fått planlagt det her som vi trenger. Også har snekkerne, rørleggerne, elektrikerne og alle de andre rundt har vært her i nesten dag og natt og bygd dette for oss for at vi skal kunne levere en best mulig tjeneste. Dette er jo ikke noe, det er jo ikke bygd som at det skal være permanent, men dette fungerer. Dette er supert. Dette vil gjøre at vi kan gjøre en god jobb på en god måte. Vi har akkurat det vi trenger.